Moa Høgdal, det ender 36-26 Molde. Gratulerer med seieren. Ja, tusen takk. Det smakte veldig godt. Det var ganske komfortabel, og det ble uteklossing etter hvert. Ja, vi fikk jo en god ledelse i første gangen, og vi stikk fra med en del mål til pause. Og det blir egentlig den distansen helse egentlig hele veien. Vi gjør vårt, men slipper inn litt sånn enkle mål, og derfor blir ikke avstanden større. Men siden vi har så god avstand allerede i første, så går det her bra. Det blir veldig mye mål i første omgangen, som du sier. Dere leder med 9 mål. Dere vinner bare 1 i andre omgangen, men hva som går så veldig bra i første? Nei, i første så synes jeg vi står bedre på skytterne deres. Vi kommer bedre ut, og når vi går ut så er det tettere bak, så det ikke blir innspill til linje, som vi slurver litt med i andre omgang. Og når vi får til det, så får vi mer fart fremover, og vi får mer enkle mål i kontra og ankomst i første omgangen, som vi ikke får like mange av i andre. I hvert fall føles det sånn. Byåsen skal jo være en klar favoritt mot Molde, og det her, dere viser at dere er storesøster og følger dem enda. Ja, det er vi absolutt, og det skal vi fortsette å være i god stund til. Serieåpningen til Byåsen var ikke så veldig bra, men dere har kommet nok etter hvert god høst, og før jul så var det vel 3 strake seire i serien. Og videre i Europa, er dere kommet skikkelig i gang nå? Ja, jeg føler vi er godt rustet. Vi har forhold til forrige sesong, så er færre skader. Vi er større tropp og flere på trening. Og det er jo selvfølgelig en fordel, så jeg føler oss, eller vi føler oss veldig klar til kommende kamper. For din egen del, du blir vel toppskårer i dag med 8 mål? Jaså, ja. Ja. Er du fornøyd med din egen prestasjon? Ja, selvfølgelig er det alltid mer å plukke på både bakover og fremover, men alt i alt så er jeg fornøyd i dag. Som sagt, Byåsen hadde en litt dårlig serieåpning, men nå er dere kommet i flyt, og dere er vel nå bare 4 poeng bak tredjeplassen, bak Fredrikstad. Det er litt håpløst opp dit. Nei, det er det absolutt ikke, og nå viser vi hva vi kan, og absolutt så kan vi spille bra mot den beste også. Så det er bare å vise det når den tid kommer. Seieren i dag, hvor godt er det foran en kamp som kommer bare om et parti dager mot polsk lag i Europa? Jo, selvfølgelig så er det kjempeviktig. Vi tar med oss selvtilliten vi fikk i dag, og det er noe vi trenger. Vi har jo ikke spilt så mye kamper i desember, så vi har ikke visst hvor vi har stått. Nå har vi spilt mot et greit Molde-lag, og viser at det nivået har vi i hvert fall. Så nå skal vi på et litt tøffere nivå, må ha noen hakk opp for å kjempe om seier der, men absolutt, vi må ta med oss selvtilliten og kvaliteten vi hadde i dag. Hva som egentlig er målet til Byåsen i Europa nå? Målet er vel å gjøre et best mulig resultat i gruppespillet. Nå fikk vi en gruppe vi er ganske fornøyd med, så selv har vi vel lyst til å komme oss videre. Og det er god sjanse for det? Ja, det får vi jo se når vi starter da. Tusen takk, og så lykke til videre. Tusen hjertelig takk. Takk.